sørge for at du blir en fri mann. Ah, hvordan skal du klare det med en helt? Jeg gjør det som må til. Jeg kan ta plassen hans. Kompis, hæ? Mener du? Vitenskapelige matblokker. Jeg tror jeg har en idé. Hurra! Det er ikke noe sett på. Det er ikke noe sett på.